Hei alle sammen, det er Martin her. Og velkommen til en ny episode av dere spiller Minecraft. Det er vel kommet til episode 8 nå. Nå har jeg tenkt at vi rett og slett bare skal se litt på utformingen her. Og veien ned, hvordan vi vil bygge den. For den er ikke fin. Det er den ikke. Men så som jeg sa, det trengte ikke å være en fin trapp. Men etter jeg kom på den ideen at jeg skulle bygge noe nede her, så burde det vel kanskje se ut litt også. Ja, litt, ja. Sånn. Litt bedre. Man får fått det ramme på hele greia. Men det som er meningen er at det skal være en hel vegg som dekker til her. Da blir det ganske mørkt nede her da. Jeg tar på den. Sånn. Kan vi ta bort den? Den. Den, den og den. Sånn. Og så dem to. Så der. Sånn. Virker litt mer åpent enn det. Bare tetter vi litt her. Sånn. Så ta der. Da har vi jo fått en hel vegg hvertfall frem til dit. Sånn. Da kommer det artig at vi skal hule ut en del her. Jeg skal bare tette en litt zombie. Bort med den. Skal ikke ha zombier her nå. Skal vi bare... Sånn. Så vi har en flate å holde på. Creeper. Den skal vi la være. Vi kan bygge opp sånn. Så ingenting kan komme derfra. Sånn. At vi skal ha flat bort gjennom sånn. Og inn gjennom der skal vi bygge. Her skal åpnes. Her vet jeg ikke hva jeg gjør inni. Så det er en grei jobb foran oss. Så hvis jeg bare starter litt nå. Vi tar den fakkelen der og setter den midt på her forløpig. Nå er det ikke så farlig hvis vi ikke har dem her rett. Derfor jeg kjenner jo til området her nå. Her skal jeg flates litt ut, tror jeg. Tror jeg. Jeg skal ikke jobbe bak her i dag. Jeg må ha litt mer planlegging på meg, for at jeg begynner delen av det. Jeg tror 4 er en ganske grei høyde. Så hvis vi bare tar bort her nå. Sånn som tar 2, 3, 4. Sånn. Da har vi plutselig fått en flat vegg der. Veggen skal da byttes ut. Gulvet her skal tas ut. Men jeg vil ikke begynne på obsidian før jeg har fått meg pickaxe som har litt bedre, som kanskje kan hogge dem litt fortere. Sånn. Hva tar for noe? Ah, så den, ja. Der må jeg kanskje gjøre noe. Hva faen det kommer fra? Sånn. Smart Martin. Den kan ikke ta bort sånn. Så det er en ting, del ting jeg må gjøre her da. Sånn, ta bort den nå. Sånn. Så nå skal vi rett og slett bare... Sånn. Jeg vet vi kommer til å trenge det nemlig.
litt sånn. Så denne trappa her skal vi se litt på senere. Få den. Å, voldsomt. Hvor mange det var nå? Vi skal bygge tak her også, tror jeg. Om du datter med hodet på med alle sammen her. Sånn. Men jeg tror jeg fikset det meste her nå, så vi får en rett linje her. Vi har en rett vegg her, og vi har en rett vegg der å starte med. Så det skal vi si at den her skal gå sånn da. Hvis jeg kan ta feil. Så vi får gjort noe her. Og her er det jo ganske masse stein inni. Så vi går tom for cobblestone? Nei, det tror jeg ikke. For å være helt ærlig. Så vi får nå bare henge i det her nå. Sånn. Og så skal den enda takke opp. Sånn. Da. Plutselig åpner enda mer. Men jeg tror like greit at vi tar den bort helt frem til hit. Fyr. Dit. Sånn. Sånn. Da har vi et stort hjørne der. Hvis vi bare gjør sånn så ta nå. For artighet. Sånn, og går inn her og tar bort noen delen der. Hvordan vil det se ut da? Sånn. Det kan gå det også, det kan gå. Ok, det var lava der, jeg stemmer. Sett den der da. Da gjør vi sånn da. Vi får en flate der også. Sånn. Så får vi mest mulig flat vegg her. Sånn som ta her. Oi, satan, det var mange her nå. Da tror jeg vi har et ganske greit område å jobbe inn på her, tror jeg. Så hvis vi lager bare en... Jeg skal ikke lage noen vegge da, for jeg skal inn gjennom her og sjekke. Det kan vi ta med det samme egentlig, bare for artighet. Kanskje mer diamonds. Hvem vet? You never know. Redstone i hvert fall. Nå må jeg bare... Sånn. For artig uten å sette en fakkel der. Det er ikke dette jeg trenger det, men jeg skal vette veien ut igjen. Fem. Så den, den, den og den, da kan jeg gå helt over, ja. Ah, hulesystem. Nice. Så setter jeg fakkel på hjørnet her. Sånn. Så kommer jeg meg litt lenger opp, så ser vi litt hva som er.
nivået jeg er på. Jeg er på 13, så det er fullt mulig å finne diamant i området her. Den skal bort. Damn, jeg trodde det var noen bak meg. Sånn. Der. Det var så lett, gutt. Der, ja, det var mange her. En spawner område, eller? Det må være en spawnerområde her. Ok, nå må jeg vette akkurat satt den forrige fakkelen den. Ta bort den. Der satt jeg den, ja. Har ikke noen råd med at jeg tror det er en spawnerer eller noe så? Sånn. Nede går jeg ikke nå. Oi, så jeg hørte på sulte her der. Nå må jeg følge med her, Martin. Ok, blind vei, ta så. Da var det ingenting opp her. Er det noe her? Jeg tar ikke med meg noe nå. Derfor nå skal jeg bare fort gjennom og se om det var noe inne her sånn spesielt. Ok, jeg hører Enderman, så jeg hører... Zombie. A. Ikke alltid mest interessant av... Enderman, der skal jeg ikke slåss med, men... Ok, det var mange her. Vi stikker ned igjen. Vi dropper dem. Vi tar en annen tur enn noen dag, når vi er litt mer... klar for det, kan du vel si. Da kan vi sette opp en vegg her, og så kan vi... egentlig... sette den der. Så kan vi lage en dør. Nå har vi kommet så langt at... Helst ikke, Martin. Du skal ha både i lava nå. Sånn. Sånn. Og så... der. Og der. Det vil nå si at den her skal bort. 1, 2, den, den, den. Det får jeg bare gjøre noe her, den. Nå er litt på. Bare sånn. Skal den, den, den. Der, og så skal vi ha sånn. Og sånn. Og så bare flate ut noen veggene her, som man skal være av. Og sånn ta her. Der. Så langt jeg begynner å se det ok ut. Ups. Sånn. Her skal veggen på da. Veggen skal bygges på her. Da kan vi begynne med trappesystem ned. Det er det viktigste. En måte å komme seg ned på. Sånn. Og jeg vil ha trappa i cobblestone. Det vil jeg.
Så hvis da har den sånn. Og det vil si at den her kommer der. Da må jeg bygge meg et hakk ut her. Sånn som ta her. Det går det rett ned i lavaen, ja. Sånn. To der, og den. Sånn. Den, og den. Den, den. Sånn. Da skal veggen videre her. Sorry, fakkel. Sånn. Får vi på den nye fakkel på hjørnene der. Lager vi bare noen trapper, så har vi gjort det med en gang. Nå holder man med en sånn stek, tror jeg. Tror jeg. Og så får vi plassert det på. Sånn. Der. Nå kommer vi opp og ned uten problem. Sånn, så tar vi bort den veggen der. Sånn, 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 sånn. Der har vi den. Så får vi på veggen her. Her. Sånn, og så bare plasserer vi ut på den måten her. Og så er det bare å ta siste veggen, så ja, trappesystemet eller trappa opp og ned er langt ifra ferdig. Det er jo. Det er fortsatt mange detaljer som skal inn for å få det til å se bra ut. Det er det jo. Men det er bare sånn midlertidig. Så vi slapper å hoppe hele veien. Og vi vet det er trygt å gå opp og ned. Her da kan vi ha fakkel. Vi setter den der og der. Sånn. Der skal vi ha to sånne. Da kan vi sette på en trapp der, der, og der, og der. Der, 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 og der. Sånn. Sånn. Da kan vi starte med å ta bort det her. Nei, faen. Ja, ja. Sånn går det når vi ikke følger med helt. Men ja, det er bare å plassere ut på nytt. Det er ikke noe mer å gjøre med det. Han ødela heldigvis ikke så veldig mye. Sånn. Der. Eneste jeg vet er at taket skal være cobblestone i ta bygget her. Nå skal jeg få bort de to der for å få litt feelingen på at det liker den. De to må vi ta.
Sånn. Her mangler det da en fakkel, så vi skal sette der. Skal vi sette en fakkel der og en der for å indikere at utgang og inngang for så vidt. Da har vi det da. Det er ikke dårlig. Så da er det på plass. Hva jeg holder på med? Jeg skulle ha sjekket noe. Sånn. Jeg tror det kan bli ganske tøft her hvis vi får til å lage noe nede her. Vi ser jo at det tar form nå. Så får vi bare jobbe videre med det når jeg lir på. Da kan vi si det sånn for nå. Ikke glem å gi en like på videoen. Og ikke glem å abonnere på kanalen. Så snakkes vi i neste episode. Ha det bra!